Jeg jobber i Norsk institutt for kulturminneforskning, eller NICU, og jeg jobber med høyteknologiske registreringsmetoder i arkeologi, blant annet georadar. Så jeg jobber mye ute i felt, og da ofte i store prosjekter som har med jernbane og veiutbygging å gjøre. Det som har vært viktig med utdanningen min i forhold til min jobb, det er jo for det første dette med feltarbeid og hvordan du samler inn arkeologiske data og tolker dem. Men også så gjelder jo det mer den her vitenskapelige tenkingen og det at man skal kunne bruke den arkeologiske dataen til å faktisk produsere kunnskap.